Hallo, welkom til Eines Alexa Snabbe. Dette er bare en introduksjonsvideo, hva denne kanalen vil gå ut på. Og denne kanalen vil gå ut på, det er games, vlogs, challenge, ja, mye rart, moro. Så ja, litt mye rart, kanskje litt GoPro-filming. Så jeg håper, ja, vi har Instagram, jeg har ikke tatt med de andre sin Instagram, siden dette var bare en fort introduksjon. Eneste nærmere det er min Instagram-bruker, følg meg der, følg YouTube-kanalen til Alex, og en annen, som heter Lars, moro med Lars og Alex, kule folk. Kjenner de. Så, ja, det er det kanalen egentlig vil gå ut på. Vlogs, games og challenge. Moro egentlig, alt. Bare litt forskjellige ting egentlig. Så håper dere vil trykke liker, kommenter og abonner på denne kanalen. Så ses vi. Ha det bra!